Hei, folkens! Come Pride! Og da er vi tilbake med en ny video. Og da spiller vi Pokémon Go, og da er jeg med Johannes. Wow. Vi er tilbake igjen. Vi er tilbake igjen. Og nå skal vi gå til Pokestop her, som vi kan se på mobilen igjen. Endelig fått en sånn screen recorder, så ja. Skal vi se. Pokémon Go. For the win. Oi, faen, det var ikke Pokémon Go. Sånn. Der. Oi, som du kan se, så er det skikkelig dårlig. Jeg er bare level 6. Men her har vi Pokestop. Keiserpingvin, som du kan se der. Der er den. Det er den som er Pokestoppet. Yeah. I dag så er vi forresten i Bærum for å ta litt Pokestopp. Så ja, vi drar på Pokémon-jakt. Se her, da. Her er den. Selfie! Hva får vi? Ja, jeg fikk 2 Pokeballs og 1 Potion. Det er ikke så for dårlig. Johannes, du er level 14, da. Så har jeg litt mer erfaring i spillet enn meg. Der borte så er det 4 Pokestopp. Ser du det, eller? 4? 4, faktisk. Vi stikker bort litt, da. Så ser dere når vi er fremme der. Og der er vi tilbake, men nå er det noen som nettopp tok gymmen der borte. Så dere kan se her. Det er dumt, for vi kunne... Vel, er den oppe her? Mm. Nei, det er ikke noe der. Jo, det er med Empyrean. Åh, du kunne tatt... Oi, det var litt vanskeligere da. Du ser på en feil gym. Er det en annen gym? Nei, du ser på den gule der borte. Åh, den der? Er det noen som har tatt den? Ja. Åh, fy, oi! Hvis vi går inn der nå. Vi hadde ikke klart å ta den der med 16 da. Ja, greit, for sikkert. Ja, det er masse Pokestops her, tydeligvis. Masse. Masse greier. Masse. Yeah. Dere har bedt meg så mye om å lage disse Pokémon Go-videoene, så det har vi da begynt med. Så yeah. Her borte, vet du, har jeg åpnet den nå, eller? Nei. Det er en sånn statue som står her borte. Jeg har sett den før. Jeg husker at jeg var veldig... Oi! Pokémon! Ok, nå må vi catche. Oi! Nå, jeg tror ikke jeg har den engang. Jo, det har jeg. Nidaron. Den tror jeg har. Oi. Beklager at jeg sier det feil, som jeg sannsynligvis gjør. Men jeg har ikke så peiling på Pokémon. Jeg liker ikke Pokémon, men jeg liker Pokémon Go. Over. Så ja, sånn fikk det. Hvis du går rett og slett til siden da. Ja, ikke sant. Ja. 100 XP, ja. Den hadde ikke noen bra sete, men ja. Hvor er den freakings saltoen er, da? Ja. Vi går rett ned til venstre her, sånn kjøpesenter her nede. Det er sikkert der det er masse greier, da. Ja, kjøpesenteret her nede. Det er en sånn stang. Heng der, Johannes. Kan jeg ta bildet av deg? Ja, da, men jeg kan filme det. Kan jeg hoppe? Heng den! Sånn, bra. Greit. Jeg bare klipper det i ditt femdel, folkens. Den statuen er rett ved siden av bygget her nede. Den er der, den statuen nå. Ned til siden av lekeplassen her nede. Den der nede. Ja, ja. Hvorfor har vi ikke access til den ritten? Jeg er ikke så langt på den nå, da. Nei, det er fantastisk. Spesielt. Jeg har ikke på den nederste knappen på skjorta mi, jeg merker til. Se her, se på fenster denne, jeg er ikke på engang. Bullshit. Ok, greit, der! Greit, der er den statuen. Folkens, vi løper bort dit. Whoopsies! Her har vi statuen. Ja, to barn, så søtt. Da åpner vi den boksen opp her. Å, det var Pokemon her. Og jeg fikk 3 Pokeballs. Nice, folkens. Da går vi lenger ned. Oi, vi lette poppe opp en Pokémon nå. Nei, det var ikke den lyden, ok. Da er det nærmeste rett nedi her. Hva er det for noe? Og da er den statuen av den fuglen. Åh, du... Åh, sorry. Kom da, Johannes. Kom. Ja, det er bra. Så hvor er den Pokémon eller Pokestoppa? Det er jo rett fremme, da. Ja, men... Åh, jeg har sikkert fått se på grasslettene der ute. Her er det flere som er på Pokémon-jakt, sier jeg. Nice nå. Ja, der borte. Nice. Supert. Oi, jeg fikk også en. Åh. Nei, søren han fløy akkurat det jeg kastet. Der, tenker jeg. Hæ? Du må få slag den. Der er det. Nice. Jeg fikk en 200 CP. 200 CP. Oi. Du, jeg kommer til å få sånn 20. Din 20, det vedder jeg på. Se her, det er den solvetten jeg har bakom. Å, den da. 10. Det er Pokestop. CP 10. Det er Pokestop. Var det CP 10? CP 10. Det er det laveste du kan få. Jeg vet det, men det er dritten ever. Ja, 3 Pokeballs. Nice. Vi går ned til gymmen. Ja, ja. Det går ikke så bra for meg enda da, men jeg går snart opp i, jeg er sånn halvveis opp i, halvveis til 7 da, halvveis til level 7.
Men hvilken level dere ja? Ja, folkens, skriv i kommentarfeltet under. Hvilken level dere I Pokémon? Spørsmål seg. Det den gymmen der. Den XS ved den herfra, eller? Nei, det den gymmen som har den der, tenker jeg. Ja, jeg skulle tro at den staten der var en Pokégym, da. Nei, ikke Pokégym, men Pokémon Stopp. Det gymmen, liksom, eller? Ja. Ja, det det. Ja. Klarer vi å ta den gymmen, da? Det på vår team, så vi gidder å ta den. Åh. Vi kan oppstå den, da. Jeg vil ikke prøve sin høyeste. Jeg tror ikke det ikke vits. Liksom. Min høyeste 112 eller noe. Det en gym langt I fjernet, da. Langt I fjernet. Og sånn, det dag fjernet. 1 av 3 dager til resten, folkens, hvor vi kommer til å være her og I Oslo, altså I Bærum og I Oslo. Kanskje litt I Sandvika. Så ja, Sandvika en del av Bærum, da, så ja. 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 Vi skal også kanskje... Geografi med Erlend og Johannes. Ja, det ikke så viktig. Jeg må finne hjertet på... Det et heart? Heart for life? Ja, heart for life. Det faktisk rett av det til også. Men det jo en pokestopp der nede ved kjøpesenteret. Ja, det går vi dit, det vi håper på nå. Ja, det dit vi håper på, greit. Der nede, og den husker jeg, Broken Ball, den husker jeg. Det har jeg tatt som 10 ganger før. Så hvis vi går rundt der og tar det andre fra kjøpesenteret? Ja. Og det på andre siden av kjøpesenteret. Ja. Greit. Jeg ser Johannes. Det noe special Pokémon, ass? Ok, jeg vet ikke. Åh, Eevee. Alle har lyst på Eevee. Eevee for the win! Du, da må bare level litt høyere opp. Ja. Jeg har ikke noe bra Eevee. Eller jeg har en som level 100 eller noe. Jeg ser på 104 eller noe. Tror jeg. Så sjekke her. Pokémon. Eevee 102, da. Nei, det ikke Eevee. 109! Jeg har lyst til å se på den på Eevee-en min. Der! Jeg kommer til kunden. Der Broken Ball. Hvor det Broken Ball egentlig, ja? Tror den ute I her, så skal vi se. Jeg vet ikke på at den har gjort det, folkens. Nei. I don't know. Jeg mener, what? Hvor den da? Samme skjer. Den skal være rett nedi der, hvis det. Kanskje den det, da? Ja, det gjør Den her et eller annet sted, det vet jeg. Men det var greit. Jeg rett og slett på andre siden av kjøpesenteret. Det skal være fokus på andre siden der, som kan se på telefonen. Yeah, yeah. Åh, har du fått Jigglypuff før? Of course, alle har Jigglypuff. ok, rett. Hvor det? Jeg tror det på taket der borte. Taket? Men det mulig. Det kan i hvert fall access fra taket, tenker jeg. Rykk inn tiger! Det på nedsida, eller på undersida, men du kan sikkert access fra taket der. Altså der borte, folkens. Borte på det andre inngangspartiet. Du vil vel ha den Eevee-en? Eevee-en? Ja, sikkert, men jeg får jo ikke noe greier her. I want stuff, ok? Du vil levele? Jeg vil levele. Jeg kan ikke holde meg I level 6, så jeg jo helt noob. Jeg vil komme meg I level 26, da jeg fornøyd. Ja. Da jeg litt tryhard. Men jeg har lyst til å være tryhard også. Kan du gå? Her, kan du sitte igjen på gamene? Ja. Du, jeg prøver å lage video til folkens her, ok? Er det en tid Ja, jeg kan stinne der, jeg. Sånn, 3 pokeballs. Yes. Du kan se der, så den sikkert under der borte et sted. Hvordan går det med Johannes? Hvis vi går bort til den gymmen der, vi har ikke mulighet til å ta den. Nei, det går ikke. Alt for proff. Du så for dårlig. Ja, du du også. Jeg for dårlig nå. Vi kan gå tilbake og ta pokestopp, ja. Ja, vi gjør det. Vi går tilbake igjen. Greit, folkens, da vi tilbake. Da vi utenfor, hva kalte det? Pinsekirka? Ja. Greit. Her det en gym, og vi skal prøve å ta den med, basically. Men! Hvordan skal jeg hjelpe til? Hvilken skal jeg hjelpe til med? Du må klikke på den! Ja. Hvilken skal jeg velge? Men vi tar den! Nei! Hypen og begge to mot! Får ikke noe gymmen? Jeg må velge den. Hvordan velger han? Gymmen! Jeg får ikke lov til å velge den Pokémonen. Der, go! Sånn, greit. Jeg kommer inn nå. Jeg kommer nå. Nei! Dårlig batteri på noen greier. Å, herregud. Ok, greit. Du må komme og hjelpe meg. Du? Hvorfor kan ikke jeg... Du må tappe igjen. Ja, jeg prøver jo å tappe så mye jeg kan. Greit, hjelp meg å slå... Skyt! Du bruker jo opplysningen din. Ja, men den gjør mye damage, ikke jeg? Nei! Han døde. Not very effective. Kom, bare fortsatt. Jeg bare spammer. Eevee, ja. Kom igjen! Johannes! Den her har vi!
Din Snorlax er mye lavere enn min, hvorfor ser du det? Hæ? Der, ok, greit. Å, Bellsprouten min! Kom igjen nå, Bellsprouten! Jeg har nok very effektiv. Å nei, kom igjen! Ja, jeg tar den! You win! Yes, jeg klarte det! Yeah! Jeg putter inn... Hva skal jeg putte inn da? Har man fortsatt en Pokémon etter man putter den inn, egentlig? What? Jeg putta inn dritt, jo! Putta vi inn dritt? Fighten! Go! Nei! Herregud! Putta inn dritt! Åh, det er en liten dritt, da! Ta den, da! Ok, go! Kom igjen, folkens, så klarer vi. Vi tar Drazen. Jeg har også, når jeg skal oppgradere etterpå, det var en Pidgeot. Det er level 99, tror jeg det var. Ta Drazen! Sprut på den! Jeg vet ikke dritten. Nei, du! Jeg har også Drowsy. Jeg slår som litt med en Drowsy. Se hvor sugen er. Du må hjelpe ham å revive de Pokémon som jeg vet på. Og der var han. Åh, det er masse Drowsys! Er det flere? Fader, ok. Not very effective. Åh, herregud. Du må hjelpe... Åh, se på den dobbelsen! Åh, der var han der, da. Yes! Er det mer? You win! Åh, Jimin er ikke nede. To men fortsett. Ok, fortsett. Du må hjelpe ham å revive de dritten her. Bare fight Jimin! Go! Greit, nå har jeg en sånn robot-lignende ting her da. Som ikke rekker å... Magnemite. Battle 1. Skyt! Kom igjen! Å herregud, han blæste Magnemite'en min da. Du må hjelpe meg, Johannes, hvis jeg mister alle Pokémon'ene mine. Ja da. Jeg tok den nå. Nice! You win! Da har vi den. Da setter jeg inn en Pokémon. Nei, jeg gidder ikke å sette en Pokémon. Gjør det du. Yes! Ja, jeg fikk den! Nice! Hei, Johannes! Du må hjelpe meg å revive Pokémon som min, hvordan gjør man det? Ja, vi prøver å ta det nå! Nei, du må putte inn i gymmen. Ja, men... Ok, du må hjelpe meg å revive den Pokémon som min. Skje mobilen din, da. Nei, jeg skal ikke slåss mot din, nei. Nei, klikk på den, og så klikker du på den der. Nei, gå ut. Jeg kan ikke gjøre det der. Så putter du inn igjen. Bare putte inn den beste. Audition min. Det er ikke den beste da, men ja. Greit, sånn. Men Johannes... Og de tar den nå, da! Johannes, hvordan revive man Pokémons? Du må hjelpe meg! Ok, så da går du sånn. In items. Revive. Og så bruker jeg den på alle. Ja, du bruker den på de som er døve. Ja, ja, jeg skjønte jo det. Og så går du ut, og så bruker du superversjon på det. Sånn. Åja, jeg må gjøre det flere ganger, ja. Det visste jo ikke jeg, da. Du trenger ikke å bruke revive flere ganger. Ja, men hvorfor er det ikke på fullt liv? Fordi de reviver ikke helt opp. Åja, fader. Nei, fortsatt vår. Hva skjer med det, da? Vil du ta den, Jumen? Kanskje de feiler på å ta den, da? Du vil gå bort til dem, da. Nei, jo. Jeg skal bare oppgradere en av Pidgeotene mine. Hør er Pidgeotene min? Pidgey, der! Fighter Jumen nå. De tok den, da! Kom igjen! Evolve. Velett, se! Evolver den! Ja, jeg greide å ta den igjen! Dette kommer til å bli den høyeste. Jeg tok den, Jumen igjen. Der er de. Der er folka. Putt inn den. Yo, Johannes, vi står her. Johannes, vi blir her. Og der, folkens. Der har vi en på 185, min beste. Ja, vi ser dere senere, folkens. Greit, folkens, så er vi tilbake igjen. Her er Johannes, han spiller Pokémon Go. Ja, det er jeg også. Nå er jeg level 9,5-ish. Johannes, hvilke level har du nå? Nå er jeg level 15. Nice. Nå er vi utenfor slottet her. Vi var nettopp borte ved Frognerparken og fikk litt forskjellig støff. Jeg tror du kanskje skal tilbake litt senere, så kanskje jeg finner litt da. Så ja, ser dere senere, folkens. Og så, folkens, er vi tilbake igjen. Jeg er rett foran Stortinget her. Nå er vi på vei ned til Tigeren, ned ved Karl Johan. Og så kjøper vi oss litt kebab og sånt nå. Så yeah, ser dere sikkert da. Ok, folkens, og der var vi tilbake igjen. Og nå, ja, var vi tilbake på den plassen vi var på i går. Og nå skal vi ta et par pokestops her. Og så skal jeg evolve noen fancy greier. Så skal jeg se, keiserpingvin. Vi går over til den gymmen der borte, ikke sant? Of course, vi skal stjerne en gym. Eller ta over en gym, som det kanskje heter. Altså, her, folkens, jeg har fått så sykt mye bra i dag når vi har vært inne i Oslo. Egentlig ikke. For meg, og så er jeg level 10 nå. Så det er jo litt nice, da. Så skal jeg se, nå skal jeg bare evolve den Pidgeotten her. Så håper jeg får masse fancy greier. Åh, ok, greit. Da blir det, hva blir det nå, når det var Pidgeotto? Hva blir det nå, da? Det blir Pidgeot. Det blir ikke Pidgeot nå. Evolveren tilbake, da. Nei, den heter... Oi, den har heftig hanekam, da. Eller ikke hanekam, da, men... Ja, I don't know. Jeg vet hva den heter. Pidgeot. Gjør den det? Ja, men hva heter den første, da? Den heter Pidgey.
Oh my god, det så... Jeg er veldig lite peiling på... Oi, den 600! Åh, så fint! Det den høyeste! Åh, oh, det skikkelig lov, Minja! Nei, det ikke. Jo. Det var hypno som høyere. Ja, men... Det blir den høyeste dritten, da. Ok. Bare, okay, jeg har en hypno nå i 1000. Nei, den blir ikke den høyeste. Åh, oh, jeg har hypno i 680, ja. Ok, og så har jeg en drowsy her, som jeg skal oppgradere nå. Evolve. Boom. Og det blir jo til den hypno nå, som dere sannsynligvis det. Ikke sant, Johannes? Ja. Det bare du som ikke vet sånn. Jeg vet, jeg har ikke peine på Pokémon, for jeg hater Pokémon. Men Pokémon Go er nice, da. Så ja. Skal jeg Evolve... Right oh, ok, greit. Ok, det er en hypno. Hvis du stikker fra meg nå, jeg vet ikke. Ja, det er så sykt kjedelig når du stikker det, når du får sånne heftige greier. 618, og den kan jeg power up. Den kommer nok til å bli den høyeste, muligens. Ok, nå har den 600... Ok, dette... Nei, jeg kan ikke power den opp noe mer, da. Ja, greit da. Nå har jeg tre ganske heftige greier. Kan ikke oppgradere en til, eller? Nei, det kan jeg ikke. Ja, ja. Da har jeg... Seriøst. Jeg har bare... Jeg har en Pidgeot, og resten er liksom med Drowsy-familien. Ja, ja. Men folkens, da tror jeg vi bare spoler frem til vi er nede ved neste pokestopp. Åh, oh, der folkens, jeg fant en ny Pokémon! Åh, jeg ser at det er en Pidgeot. Nei, Pidgey! Herregud, det driver alltid og blander de. Åh, oh, jeg fikk en nice, da. Åh, oh, Pidgeot, den er så kul! Egentlig så... Ja, Pidgeot er nice, da! Men Pidgey! Også, ja, den er 130, da, så det er jo ganske bra til å være Pidgey, for meg i hvert fall. Ja, men herregud, det er et dum hund! Og der folkens, du holder tilbake. Der er Johannes. Hei, Johannes! Han sier hei. Så, ok, vi tok den pokestoppen, eller pokegymmen, men jeg venter i går det, som typisk meg. Men ja, der har vi i hvert fall, nå skal i hvert fall gjøre det daglige rutinegreiene. Ja, ja, jeg kommer, Johannes, slapp av, jeg er på vei, så jeg må bare åpne den dritten her. Johannes, jeg får ikke åpne pokestoppet! Ser dere her, folkens? Den er helt hvit. Er det bad connection jeg snakker om, eller hva er det som skjer? Ja, ja, vi kjører ned til Johannes nå. Full speed! Ok, der har vi den storken. Jeg klikker på den. Klikker du på den? Se på mine. Oi. Legs, det er noe gøy. Det fungerer, men for min er hvit. Se på her, folkens. Eller dere ser jo uansett. Hva skjer med dette her, da? Det er dritt. Og så har jeg, tre prikker, fire prikker. Fire av fem prikker. Men likevel kan jeg ikke åpne den. Hva i alle dager er dette her for noe bullshit? Ok, vi stikker det til gymmen og sjekker om det fungerer der. Det. Hva skjer nede på gymmen egentlig? Er det noen sånne rev og greier? Er det noen som lever der røde? Ja. Skal vi se her, folkens. Ok. Hallo, jeg trykker på den, det skjer ikke noe. Er det jeg svarte spillet? Ja, folkens. Jeg vet ikke hva som skjer her, da. Spiller du Pokémon, seriøst? Nice. Epic. Legendary. Ja, det skal vi. Oi, det er bra da. Nei, det er bare på sånn skotter jeg finner rundt her sånn, og så har jeg levelet når jeg har hatt egg oppe. Å ja. Hva er din beste Pokémon? Jonas, skal bli det med å ta over gymmen, eller? Det beste jeg har er faktisk en sånn Vaporeon. Vaporeon, ja. Ikke mer. Nei. 1119? Det er en god del, da. Min høyeste er 600 eller noe. Ja, men det er... Jeg ser andre som jo bare
Ja. Ja. Men de er jo de som går og går og går og går og går og går. Ja. De sitter i bil og bare kjører frem. Eller sitter i bil, ja. For det er begrenset hvor mye man får ved å bare gå og gå og gå. Ja, det er det. Det er liksom, du får ikke hertsa så mange 10 kilometer skjegg heller. Nei. Nei. I hvert fall ikke når man går. Nei, det tar sin tid det altså. Da putter vi noe enkelt da, sånn at det kan være løft. Beklager, men da tok jeg gymmen din. Jeg må ta den en gang til, jeg, faktisk. Jeg gjør det. Vi tok en gym der borte, da bare så vi at det var røde som plutselig tok over her borte. Det var liksom plassert når jeg skulle ha gått fra Bekkestua hit. Ja. Der, Johannes. Ja, jeg gidder ikke bruke så mye bra. Ja, takk for det. Ha det. Ha det. Jeg ser jo alle dem på de som skulle spille. Men det er ikke dårlig, ja. Jeg kan se der spillet på Pokemon Go, for jeg synes det er jo kjempekult, egentlig. Så jeg setter inn en Drowsy. Der er det. Da var den blå. Var den blå? Åh, oh, det er en krabbe der. Nice. Krabby. Skal vi se. Jeg noe, er det en bra krabby? Jeg så ikke på CP'en. Du putter noe bra, da. Du putter noe helt sånn noe. Jeg putter noe dårlig. 200 CP. Åh, oh, Pokémon broke free. Hei, Pokéballen rett i nøtta på den. Altså rett i huet. Hvor er... Åh, folkens. Ja, fikk den. Vi skal se hva slags level den var, eller CP'en hadde. 135 er jo ikke det aller dårligste i hele verden. Så jeg kan lure på om jeg kan... Altså, jeg drev å fikse mye Pokémon i sted, så sletta de. Eller i hvert fall, hva heter det? Sendte de. Transferet dem, ja. Så nå har jeg litt mer food, i hvert fall. Eller candy, som heter det, da. Jeg har 32 Pidgeot candy, da kan jeg oppgradere en annen... Pidgey, da. Hvis jeg tenkte det, lager jeg 11 Drowsy Candy. Slowpoke, den kan jeg nok ikke. Nei, ikke greit. Den kan jeg ikke vits å trykke på en gang, skal se folkens, så jeg kan finne. Jeg har ganske mange Gastly, men jeg har 20. Åh, jeg mangler 2 Candy for å oppgradere en Gastly. Ja, det er sånn for meg som har oppgradert en Gastly. Da får du en Hunter. Ah, nice. Det er en Pidgey. Den er 166. Den blir ikke så bra hvis jeg oppgraderer den til en Pidgeot. Nei, Pidgeot. Skal jeg gjøre det da? Ja, jeg har så mye. Evolve. Jeg fikk mye greier i dag, ass. My god. Levelene. Og jeg leveler gymmen er begynt. Ja, det kan jeg faktisk gjøre nå, for jeg tok ikke en beste Pokémon med. Nå har du satt den hjemme til gymmen. Ja, det har jeg uansett, sant det. Ja, men det var ikke nest beste heller akkurat da. Da har jeg enda en sånn slik en Pidgeotto. Og jeg kan faktisk, og jeg kan levele en gang til, sant det. Til en Pidgeot. Nei, jeg kan ikke gjøre det igjen. Det kan jeg ikke. Men, ja, nå som den er med på teamet mitt, så må jeg i hvert fall povle den opp så mye jeg kan, da. Hva gjør Hannes? Åh, han leveler! Nice! Åh, herregud, jeg ble eid. Flareon. Hannes ble eid av sin egen Flareon, faktisk. Hva skjer nå, da? Det som skjer nå er at jeg skal hjelpe deg med å levele greiene her. Ja, men, Åh, spesielt. Å, oh, herregud. Jeg kommer til å eie Drowsyen min med hypnoen mens. XP, ja. Det er jo koselig. Not very effective, da. Det er jo ikke så bra. Dette minner meg så sykt om Injustice, Gods Among Us, som jeg fortalte dem. For at man får liksom tre barer, og man er på tre barer, så har man sånn special attack, ikke sant? Å, oh, og så er det Flareon. Å, oh, ja, oh, ja, sant det. Jeg må slåss mot Flareon din også, da. Å, oh, herregud.
Hvordan er det jeg bruker special ability-en? Du må holde inne. Å, ja. Ja, men du, det er første gang jeg bruker special ability, ok? For at jeg dør alltid før jeg får rekke brukt den. Så, ja. Ok, jeg er lus, men jeg tok i hvert fall den ene, da. Så leveler dere på levelgymmen da, eller? Nei, ikke. Revive? Nei, ok, ikke revive. Potion, da. Jeg vet ikke om jeg bruker superpotionene mine, I don't know why, men jeg gjør ikke det. Hvilke tingene mine? Sånn der, folkens. Å nei! Nei, nei, nei! Aktiverte jeg det lucky egget der nå? Jeg håper ikke jeg gjorde det, jo. Nei, ok, jeg gjorde ikke det. My god. Det hadde jeg blitt lei meg. Men jeg har sett, folkens. Jeg ser dere hvis det skjer noe mer interessante greier. Og som dere kanskje forstår, så skjedde det ikke noe mer interessante greier. Så nå er jeg hjemme igjen, torsdagen, etter den fredagen, lørdagen og søndagen. På lørdagen så fikk vi nesten ikke filmet noen ting. Og på søndagen så fikk vi filmet noe, så ble det ikke like filming som jeg hadde håpet på. Men vi fikk nok footage, i hvert fall 25 minutter med footage, det er ikke så dårlig. Det var mye mer også, jeg redigerte ned en god del. Så ja, nå sitter jeg her og redigerer det som er. Her er siste klippet, akkurat som på den sydenologen. Jeg har hatt litt å gjøre her også, som du kan se, så ja. Men jeg håper dere satte pris på denne videoen her. Det var vel alt for denne videoen her. Så ja, uansett folkens, tusen takk for å se på. Legg inn like, kommenter, abonner og gjerne del denne videoen her med venner. Så ser dere igjen i neste video, folkens. Ha det! Nei, det er en sånn statue som står her borte. Jeg har sett den før. Jeg husker at jeg var veldig... Oi! Pokémon! Pokémon! Ok, nå må vi catche... Oi, oi, oi! Jeg tror ikke jeg har den engang. Jo, det har jeg. Nidaron. Den tror jeg har. Oi. Beklager at jeg sier det feil, som jeg sannsynligvis gjør. Men jeg har ikke så peiling på Pokémon. Jeg liker ikke Pokémon, men jeg liker Pokémon Go. Så ja, sånn funker det. Hvis du går rett og slett til siden da. Ja, ikke sant. Ja, ja. 100 XP, ja. Den hadde ikke noen bra setepap, men ja. Hvor er det den freakings satan er, da? Ja. Vi går rett ned til venstre her, sånn kjøpesenteret nede. Det er sikkert der det er masse greier, da. Kjøpesenteret? Ja, kjøpesenteret nede. Det er en sånn stang. Heng deg i den, Johannes, så kan jeg ta bilde av deg. Ja, da, men jeg kan filme deg. Kan jeg hoppe? Heng den! Sånn, bra. Greit. Jeg bare klipper litt thumbnail, folkens. Den statuen er rett ved siden av bygget her nede. Den er der, den satte den også. Nede på den, nede siden av lekeplassen her nede. Den, der nede. Ja, ja. Hvorfor har vi ikke access til den ritten? Jeg er ikke så langt nå. Nei, det er ikke fantastisk. Spesielt. Jeg ser den her. Åja, jeg har ikke på den nederste knappen på skjorta mi. Jeg har merket til. Se her da, se på fancy mine. Jeg har ikke på den. Bullshit. Ok, greit, der! Greit, der er den statuen. Folkens, vi løper bort dit. Whoopsies! Her har vi statuen. Ja, to barn. Så søtt. Da åpner vi den boksen opp her. Å, det var Pokémon her. Og jeg fikk tre Pokéballs. Nice, folkens. Da går vi lenger ned. Oi, vi lette poppe opp en Pokémon nå. Nei, det var ikke den lyden, ok. Da er det nærmeste rett nedi her. Hva er det for noe? Og da er den statuen av den fuglen. Å, ja, sorry. Kom da, Johannes. Skål på her, og da er jeg tilbake med en ny video. Og da spiller vi Pokémon Go, og da er jeg med Johannes. Wow. Vi er tilbake igjen. Vi er tilbake igjen, og nå skal vi gå til Pokestop her, som vi kan se på mobilen. Endelig fått en sånn screen recorder, så ja. Skal se, Pokémon Go for the win. Oi, faen, det var ikke Pokémon Go. Sånn, der. Oi, som du kan se, så er jeg skikkelig dårlig. Jeg er bare level 6, men her har vi Pokestop. Keiserpingvin, som du kan se der. Der er den. Det er den som er Pokestoppet. Yeah! I dag så er vi forresten i Bærum for å ta litt Pokestopp, så ja, dra på Pokémon-jakt. Der da, her er den. Selfie! Hva får vi? Ja, jeg fikk to Pokéballs og en Potion. Det er ikke så for dårlig. Johannes, du er level 14 da.
Så har jeg litt mer erfaring i spillet enn meg. Der borte så er det 4 pokestops, ser dere det? 4 faktisk. Vi stikker bort litt da. Så ser dere når vi er fremme der faktisk. Og der er vi tilbake, men nå er det noen som nettopp tok gymmen der borte. Ser dere kan se her. Det er dumt for at vi kunne... Vent, er den oppe her? Mm. Nei, det er ikke noe der. Jo da, det er med Purion. Åh, du kunne tatt... Oi, det var litt vanskeligere da. Du ser på en feil gym. Er det en annen gym? Nei, du ser på den gule der borte. Den der? Er det noen som har tatt den? Ja. Å fy, oi! Hvis vi går inn der nå. Vi hadde ikke klart å ta den med 16 da. Ja, greit. Så tatt jeg pokestops. Ja, det er masse pokestops her, tydeligvis. Masse. Masse greier. Masse. Yeah! Dere har bedt meg så mye om å lage disse Pokémon Go-videoene, så det har vi da begynt med. Så yeah! Her borte, vet du, kan jeg åpne den nå, eller? Kom! Ja, det er bra. Så hvor er den Pokémon eller Pokéstoppa? Det er jo rett fremme, da. Ja, men... Og jeg er sikkert på å se på grassletta der ute. Her er det flere som er på Pokémon, ikke sant? Nice, da. Ja, der borte. Nice, super. Oi, jeg fikk også en! Nei, søren han fløy akkurat det jeg kastet. Der, tenker jeg. Hæ? Der er det. Nice! Jeg fikk en 200 CP. 200 CP. Oi! Du, jeg kommer til å få sånn 20. Din 20, det vedder jeg på. Sær, det er den solvetten jeg bare har. Å, det da. 10. Der er pokestopp på deg. CP 10. Der er pokestopp. Var det CP 10? CP 10? Det er det laveste du kan få. Jeg vet det, men det er dritten ever. Ja, 3 pokeballs. Nice. Vi går ned til gymmen. Yeah. Det går ikke så bra for meg enda, men jeg går snart opp i... Jeg er sånn halvveis opp i... Halvveis til 7, da. Halvveis til level 7. Men hvilken level er dere, ja? Ja, folkens, skriv kommentarfeltet under. Hvilken level er dere i Pokémon? Spørsmål seg. Er det gymmen der? Det er en XSV den herfra, eller? Nei, det er jo den gymmen som er der, tenker jeg. Ja, det er jo... Skulle du tro at den statuen der var i Pokégym, da? Nei, ikke Pokégym, Pokémon Stopp. Men det skulle jeg ikke. Er det gymmen liksom, eller? Ja. Ja, det er det. Ja. Klarer vi å ta den gymmen da? Det er på vår team, så vi gidder å ta den. Åh. Vi kan opptøre den da. Jeg gidder ikke å prøve sin høyeste. Jeg tror ikke det er ikke vits. Liksom. Min høyeste er 112 eller noe. Det er en gym langt i fjernet da. Langt i fjernet. Og sånn, det er dag 1 av 3 dager til resten, folkens. Hvor vi kommer til å være... Takk. Men det er mulig. Det kan i hvert fall aksen fra taket, tenker jeg. Rykk inn tiger. Den er på nedsida, eller på undersida, men vi kan sikkert accessen fra taket der. Altså der borte, folkens. Borte på det andre inngangspartiet. Du vil vel ha den Ivin? Ivin? Ja, sikkert, men jeg får jo ikke noe greier her. I want stuff, ok? Du vil levele? Jeg vil levele. Jeg kan ikke holde meg i level 6, det er jo helt noob. Jeg vil komme meg i level 26, da er jeg fornøyd. Da er jeg litt tryhard. Men jeg har lyst til å være tryhard også. Kan du gå? Her er det bra. Du, jeg prøver å lage video til folkens her, ok? Er det en tryhard? Ja, Kristin, der jeg. Sånn, 3 pokeballs. Yes. Du kan se, der så er den sikkert under... Det er borte et sted. Nei, det er hvor den var. Hvordan går det med Johannes? Hvis vi går bort til den gymmen der. Vi har ikke mulighet til å ta den. Nei, det går ikke. Alt for proff. Du er så for dårlig. Ja, du er du også. Jeg er for dårlig nå. Vi kan gå tilbake og ta pokestops, ja. Ja, vi gjør det. Vi går tilbake igjen. Greit, folkens, da er vi tilbake. Da er vi utenfor, hva kallte det? Pinsekirka? Ja. Greit, her er det en gym, og vi skal prøve å ta den med, basically. Men! Hvordan skal jeg hjelpe til? Hvilken skal jeg hjelpe til med? Du må klikke på den. Greit. Hvilken skal jeg velge? Vi tar den! Nei! Hipp nå begge to mot. Fuck noe gymmen. Jeg må velge den. Hvordan velger han? Gymmen! Jeg får ikke lov til å velge den Pokémonen. Der, go! Sånn, greit. Jeg kommer inn nå. Jeg kommer nå. Nei! Dårlig batteri på noen greier. Å, herregud. Ok, greit. Du må komme og hjelpe meg. Jeg er inne. Er du? Hvorfor kan ikke... Du må tappe den. Jeg prøver jo å tappe så mye jeg kan. Greit. Her og i Oslo, altså i Bærum og i Oslo. Kanskje litt i Sandvika.
Så ja, Sandvika er en del av Bærum da, så ja. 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 Vi skal også kanskje... Geografi med Erlend og Johannes. Ja, det er ikke så viktig. Jeg må finne hjertet på... Er det et heart? Heart for life? Det er Pokus på rett av to. Ja, men det er jo en Pokus der nede ved kjøpesenteret. Ja, det går vi dit, og det er vi hopper på gangen. Ja, det er dit vi hopper på gangen, greit. Ja, der nede, og den husker jeg, Broken Ball, den husker jeg. Det har jeg tatt sånn 10 ganger før. Så hvis vi går rundt der og tar det andre fra kjøpesenteret? Ja. Og det er på andre siden av kjøpesenteret. Ja. Greit. Det ser jeg, Hans. Er det noe special på Hans? Ok, nei. Å, Eevee. Alle har lyst på Eevee. Eevee for the win! Du, da må bare leve litt høyere opp. Ja. Jeg har ikke noe bra Eevee. Eller jeg har en som er level 100 eller noe. Jeg ser på 104 eller noe. Tror jeg. Så sjekker jeg her. Pokémon. Eevee 102 da. Nei, det er ikke Eevee. 109! Jeg har lyst til å se på den på Eevee-en min. Der! Jeg kommer til kunden. Der er Broken Ball. Hvor er det Broken Ball er egentlig? Jeg tror den er ute i her, så skal vi se. Jeg vedder på at den har vært hos deg, folkens. Nei. Er det noe? Jeg mener, what? Hvor er den da? Samme skjer. Nei, jeg skal være rett nedi der, altså. Kanskje den er det, da? Ja, det gjør sånn. Den er her et eller annet sted, det vet jeg. Men det var greit. Jeg er rett å gå på andre siden av kjøpesenteret. Jeg skal bare fokus opp på andre siden der, som kan se på telefonen. Ja, ja. Her har man nybutikken, da. Men nå har du fått jingle på før. Alle har jingle på. Ok, rett. Hvor er det? Jeg tror det er på taket der borte.